I dag så jeg med på et innslag hvor jeg spiller litt musikk, og så det noen frivillige som har stilt opp, som skal sende opp noen lanterner. Så det blir fint. Jeg tenker at i den siste tiden, kanskje spesielt med pandemien, at jeg har blitt veldig bevisst på hvor privilegiert jeg som bor I Norge og som har hatt en så trygg og god oppvekst. Og I min virkelighet så har det aldri vært noen tanke om å havne I krig eller konflikt eller ja, ikke være trygg da. Jeg tror det viktig å stille opp på sånne saker som det her fordi man så heldig som vi da som bor I Norge og det jo helt utenkelig at det barn som I krig nå.